Settle down. Alle som har sett John Stewart vet at ro dere ned, skjerp dere, ærlig talt. Okay. Endelig sidekick. Og anonyme sidekick på venstre siden, som ingen vet hvem er foreløpig. Vi fyller 40 i år. I år er episoden her. Jeg kjenner jeg har en bittelite av mitt livs krise. Ja. Og det er valguke? Ja, det hjelper ikke det. Nei? Nei. Hva gjør du? Du kompenserer for din midtlivskrise med å kjøpe masse mobiltelefoner, ser jeg. Ja, det er helt riktig. Altså, når verden går til helvete, så må du gjøre det med stil. Sony Ericsson Xperia, etterlengta. Første Windows Mobile-telefonen til Sony Ericsson. Og så har vi BlackBerry, som har kommet med en meget pen smarttelefon på venstre siden. Ja. De skal slåss. Har du testet deg da? Sendingen. Den er ferdig testet. Denne her holder jeg på å teste nå. Så det blir litt urettferdig test siden den ikke er helt ferdig testet. Men hvordan er det BlackBerry? Er de veldig avhengig av spesifikk abonnement og leverandør? Eller? De er veldig avhengig av det. Det har jo Norge blitt veldig kjent med nå i forbindelse med iPhone, at du binder deg til en operatør til du dør. Men iPhone tilgjør jo selvfølgelig alt sånt. Men, men denne så er det helt kritikkverdig. Annet. Ja, det er ekstremt kritikkverdig faktisk. Og den, du binder deg til en abonnementstruktur hos Trigcom.no, som det heter. Som er de som importerer og distribuerer BlackBerry. Men det som er fint med Trigcom er at de har faktisk satt opp en egen infrastruktur som gjør at du får en god del ekstra sammenlignet med det Netcom for eksempel har gjort. De støtter jo ikke voicemail, som jo var en av de tingene som gjorde at iPhone var veldig spesiell når den kom i USA. Du får blant annet veldig bra push-teknologi, altså push-mail. For BlackBerry er vel kjent som rett og slett e-posttelefonen? Ja, CrackBerry som... Morsomme sjeler har kalt den i USA, fordi folk blir så avhengig av e-post-checking at de har den på døgnet rundt. Og så er det vel kanskje den mest populære smarttelefonen for businessbruk? Ja. Jeg husker det når jeg var i USA for første gang i 2005 og var på CES-messer. Og satt, altså, jeg tipper 90% av de jeg så som var kledd i dress, sprang rundt med en BlackBerry. Jeg hadde ikke sett BlackBerry før, så jeg kunne ikke fatte hvilke telefoner det var de sprang rundt med. Men det var BlackBerry, de første BlackBerry-mobilene, og de er veldig, veldig gode på e-post. Denne her telefonen er for så vidt god på alt annet i tillegg. Den har GPS, den har Super 3G, den har VLAN, den har The Works. Og den er veldig, veldig kjapp. I motsetning til denne. Jeg publiserte testet denne her forrige uke. Jeg fikk ekstremt mye tyn for det av veldig, veldig, veldig sinte, en del veldig sinte forbrukere. Hvorfor er ikke det den verdens beste Windows-mobil? Jo. Nei, altså, den har, jeg synes den har en del utfordringer ved ordet den skal bruke for å være snill. Jeg synes den er langsom, det er noe en ting. Disse panelene som Sony Ericsson har funnet opp, jo, som da er et skall, rett og slett, som ligger over, eller på toppen av Windows Mobile, akkurat sånn som du kjenner fra HTC sine Windows-mobiler. Jeg synes det er langsomt. Har litt vanskelig for å se den umiddelbare nytten av de panelene, selv om den selvfølgelig blir utviklet. Fordi som vi pratet om før, alle mobiloperatører som lager Windows-mobiler synes at de er nødt til å lage sitt eget operativsystem oppå, sitt eget skal oppå Windows Mobile for å få det til å funke. Det er helt riktig, og det er jo et paradoks da. Altså og det er selvfølgelig en utfordring med et operativsystem som Windows Mobile som skal brukes på 100 forskjellige mobiler, med 100 forskjellige konfigurasjoner og prosessorhastigheter og med mer. Og et av problemene virker ofte å være som om hardwarene underspekker i forhold til softwaren. Altså Windows Mobile krever veldig mye, og krever enda mer når du begynner å legge skall på toppen. Så jeg er ikke veldig imponert over hastighet. Den har jo alt da. Altså den har GPS, VLAN, e-post-synk og... Ja, ikke sant? Den er jo... Da har du jo... Men det som... Jeg har jo lagt ut video på testen som... Ja, nå er det ikke akkurat der man skal inn da. Der har du disse panelene. Ser du panelene, Per? Du har sett dem før. Bare hold den i ro, så kan jeg. Ser du panelene? Zoomcam! Og så skal vi da snur sånn. Og gjør... Ja, det var feil vei. Sorry. Og ja, det er liksom en sånn... Så kommer de... Å! Der var de rundt. Det var helt riktig. Smooth hadde kanskje ikke, men det var en fiffig effekt. Ja, det er fiffig effekt. Det er det. Men så er det selvfølgelig tanken at du skal... Er det alle dine åpne programmene der, liksom? Det er multitasking? Dette er de panelene. Mm. Det, og de tar deg bare inn i forskjellige nivåer på telefonen, sant? Altså, enten det er multimedia, kalender,
ja, ymse. Men det, og der jo forskjellen til BlackBerry veldig, veldig stor. Altså på samme måte som Apple har lagt software og hardware i nærmest en vending, og klart å tilpasse det ene til det andre, så har jo BlackBerry gjort det samme. Så de har jo laget softwaren sin selv og hardwaren sin selv, og det gjør jo at du får en utrolig snappy telefon. Altså den er utrolig kjapp, gjør stort sett det meste ganske umiddelbart, har utrolig bra skjerm. Og veldig, veldig mye avansert funksjonalitet, altså. Og jeg er dønn sikker, jeg spurte disse BlackBerry-folk om det for eksempel var mulig å hacke den, sånn at du kunne bruke den med andre operatører eller noe sånt. Og som han sa, den dagen det skjer så mister jo RIM, som de heter, som lager BlackBerry mye av eksistensgrunnlaget sitt. Det er nettopp der den er så sikker, som gjør at veldig mange bedrifter bruker den. Ja. Så de har jo rett og slett ikke råd til å la seg hacke. Og mange velger å ikke bruke sånn som iPhone eller... Det er selvfølgelig, ja, ikke sant. Det er litt samme... Bra. Testa på Dings, eller på din side? Begge deler. Begge deler. Kan vel da. Alt etter hvilken humør du er. Vi skal gjennom... Det var en lang intro. Ja. Jeg heter Martin Stivelsen. Jeg heter Øyvind Nitz. Vi skal gjennom mye rart. That's right. Vi skal spille Fallout 3 senere. Vi skal anmelde Max Payne-filmen. Og vi skal prate litt om, om Twitter og måten du kan gjøre det til en mer gledelig opplevelse. Twitter er en sånn evig tilbakevendende tematikk. Du, apropos valgeuke. Ja. Vi fikk mailen her. Som fant en av våre seere, Merko, fant den her på nettet. Jeg synes jeg fortjener en... In a year of firsts for presidential candidates, a phenomenon that has taken even seasoned political analysts by surprise. A growing grassroots movement born on the internet to elect a virtual unknown to the highest office in the country. Shit, er vi med? We're running. Har du forberedt tale? Jeg har ikke forberedt noen ting. Men jeg har funnet min vicepresidentkandidat. Nei. Det som er litt kjipt at vi ikke nevnt på Daily Show en eneste gang. Jeg skal i neste uke nå. Du skal det, ja. Torsdag 3. Ja. Hvilke partier de representerer, forresten? Jeg er litt usikker på om vi har gjort en god... Kvinnelig hofteparti. Ja, det hadde jeg ikke tenkt på. Det var jo ganske pent gjort, da. Ja, nice. Du kan selvfølgelig da, tilsynelatende finne en måte å lage dem her på selv. Vi skal legge ut linken, så... Ja, kan få gose sin modell. Gassdokker med your friend. Vi må gjøre en korreks faktisk før vi glemmer det. Oi. I siste episode, så i din fars lette Sabel-segmentet vårt, så uttrykte vi jo stor begeistring for TV-serien The IT Crowd. Eller IT-gjengen som den... IT-gjengen, ja. IT-gjengen. Men vi klarte selvfølgelig da prester å si at... Fordi at ingen av oss forholder oss noe særlig til TV. Så vi gikk jo automatisk ut fra at den ikke gikk på TV i Norge heller. Men det gjør den. Ja. Tirsdager 12:15 på TV 2. Er det Zebra det, eller er det TV 2? TV 2 Zebra. TV 2 Zebra, yes. Så vet dere det. Bare se et Zebra-mønster. Og beklager fadesen. Ja, det var litt pinlig. Ja. Men... Skal vi vise en reportasje? Ja. La oss... Her er vår fest av Max Payne. Yes. Max Payne is looking for something that God wants to stay hidden. That's what makes him dangerous. Ja, takk for fin filmaften. Jo, går, det var veldig hyggelig og romantisk. Vi er Norges nye film- og tv-serieautoriteter. Ja. Vi føler vi har etablert oss om det nå. Selvutlært. Med mange års erfaring. Yes. Men vi har også vært og sett Max Payne, som nylig har hatt premiere, kinopremiere i Norge. Ja. Og selvfølgelig, jeg vet ikke om alle vet
at Max Payne er basert på dataspill. De gjør ikke noe stort nummer ut av det i hverken markedsføringen eller skulle du si, i selve filmen eller i traileren eller noen ting. Nei. Men og Max Payne dataspillet er jo ikke et like stort merkenavn som hverken Doom eller Tomb Raider eller andre. Nei, og kanskje hadde filmen fått bedre mottakelse hvis de hadde visst at det var et dataspill. Men vi likte den bedre enn... Ja. Som sagt, jeg ble veldig positivt overrasket. For at jeg hadde først gått og gledet meg, og så var det en kompis som sa «Å, den skikkelig dårlig», og så tenkte jeg «Å, da ser jeg en skikkelig dårlig film», men så ble jeg jo positivt overrasket. Ja. Men noe særlig actionfilm er det vel kanskje ikke? Nei. Det... Nå er jo, spillene er jo veldig actionfylt. Ja. Samtidig som spillene har veldig... De finner den finske overdrevne film-noir-stilen som har lagt i spillene. Det har de prøvd å overføre til filmen, og det har de klart relativt bra, visuelt i hvert fall. Men altså, jeg savner kanskje, det første jeg savner er mer bullet time. Ja. Fordi at jeg husker i spillet så kunne jeg liksom... Altså, dette er et spill som jeg spilte på nettcafé, for PC-en min var ikke god nok, så jeg kastet sikkert bort tusenvis av kroner på å spille det her på nettcafé. Og det var så kult, for du kunne gå rundt i bullet time, og alt kunne gjøre i bullet time, og spise burger i bullet time. Og... Dette skrev jeg i testen i 2000 om bullet time. Ja. Bullet time er en ubetinget suksess. Nå blir selv et i utgangspunktet dølt møte med en lett bevæpnet skurk eller to, som i et vanlig skytespill er veldig levert over med to raske tastetrykk, omgjør til en interaktiv, cinematisk opplevelse som skutt ut av lomma til John Woo. Ja. Som for øvrig et passord i spillet. Ja, nettopp. Ja, men det er akkurat det som du sier, at bullet time var det, som gjorde Max Payne. I filmen så er det et par bullet time-sekvenser, men de er på helt feil sted. Ja. Ja, det kan du si. Det er jo sånn... Men jeg likte det litt, da. Ja, det er kanskje én kul bullet time-sekvens der, men det andre er sånn veldig sånn... Liksom, der det ikke trenger... Der det, ikke, altså, det er ikke noe kritisk øyeblikk. Nei, der du forventer det skal være bullet time, det er det ikke. Liksom det kritiske øyeblikk hvor liksom Max Payne skal liksom snu hele situasjonen til sin fordel mot umulige odds. Plutselig så skal han pille sin nesen. Ja, det er bare én sånn scene av tre-fire bullet time-sekvenser. Tre av dem er nesten... Ja. Men altså, som film så er Max Payne helt overlevelig. Ja. Men... Så det vi snakket om i går, det var jo det at som en spillfilm, som en adaption from game to movie, så synes jeg det her er en av de beste jeg har sett. Ja, og vi har hatt veldig mange sånne aha-øyeblikk hvor jeg så scener i filmen, og det er mange år siden vi har spilt spillene. Ja. Og vi som tenkte, åh, det her ser jo akkurat ut som det gjorde i spillet, akkurat som jeg husker det. Og... Altså, ved unntak av én scene, så følte jeg at de hadde med alle de bittesmå detaljene fra spillet hadde de klart å få med. Altså, til og med vinklingen, action-elementene, karakterene og det tette snødrevet gjennom hele filmen. Altså. Jeg vet hvilken scene du savner. Ja. Restaurantscenen, hvor hele restauranten eksploderer og står i brann, og du kaster deg i bullet time gjennom alle flammene. Og løper, og liksom, flammene slukker opp. Og... Ja, var... Jeg skjønner ikke hvorfor de bestemte seg for ikke å gjøre noe ut av den. Men det er vel liksom den, jeg tror at har du ikke sett spillet, så tror jeg nok Max Payne-filmen framstår som en litt sånn rotat, uinspirerende film med en del fine bilder. Det ser veldig lekkert ut. Jeg vet ikke hvilken by det er, New York, hvilken by de har lagt til. Det er vel New York de har lagt til. Men med masse snø i alle scenene som ser fantastisk flott ut. Ja, det er den beste snø-effekt-filmen jeg har sett. Ja, veldig stilistisk interessant, men også, den henger ikke helt på grep skuespillermessig eller storymessig. Det er mye plottelementer her som er litt bortsløst, føler jeg. Så hvis vi skal rulle terning, da blir det en... Skal vi se her på den terning 20? Vi ligger vel på over 10. Ja. Men vil terningkast 12, 13, 13? 13. Skal vi si det? Vi sier 13. Over, men som sagt, kanskje 13 hvis du har, hvis du har spilt Max Payne. Ja, hvis du har spilt Max Payne, så blir det en terningkast 13. Kanskje 10 hvis du ikke har spilt Max Payne. Den er ikke så dårlig som folk skal ha det til. Nei, faktisk ikke. Og Mark Wahlberg passer bra i rollen. Ja. Han har litt for pinglet stemme til å være Max Payne, men ellers... Så er han tøff. Og det burde vært mer voice-over i filmen. Og mer skyting. Og mer skyting. Og mer bullet time. More. More of everything. Vi gleder oss til Max Payne 2. Her er et klipp der fra filmen. But not to go in there. Yeah.
Yes. Fra spillefilm ja. til bare spill. Til bare spill. Vi skal spille Fallout 3 med Thomas. American way of life. I love those things. Isn't it grand? Det her har jeg faktisk gledet meg litt, Thomas. Virkelig. Et av de få spillene jeg innbilder meg at jeg kanskje kommer til å kjøpe i år, Fallout 3. Fallout det har vært en sånn rollespillserie. Fallout 1 og 2 var store og veldig populære rollespill for de som brydde seg om det. 10 år siden. Ja. Det er jo way, way back. Det er jo to spill som kom ut på slutten av 90-tallet. Mm. Det som er den store forskjellen nå, er at det er... Altså, det er en ny utvikler som har jobbet med Fallout 3, Bethesda, som har stått bak Oblivion og hele den Elder Scrolls-serien. Så de er veldig gode på å lage store, massive rollespill. Så det de har gjort er på en måte tatt Fallout bakgrunnshistorien og hele den konseptet da, til Fallout, og dyttet det inn i Oblivion sin spillbarhet. Så det er på nesten motoren til Oblivion? Hvis det er jo det der. Så ideen da er at det er en stor, åpen, massiv verden. Veldig som Oblivion da. Det er bare at i stedet for liksom, flotte, frodige, grønne skoger og makt og sverd og magi, så er det da mye brunt og mye grått og veldig trist og dystert. Og ifølge historien da, så er på en måte apokalypsen, eller atomkrigen, skjedd i 2077. Mm. Så er tiden på en måte stanset på 50-tallet. Mm. Så mye av teknologien... er på en måte en slags videreutvikling av det som det har vært på 50-tallet. Det er liksom sånn 50-tallet science-fiction-visjoner. Ja, ikke sant? Så det er sånn retro-futuristisk. Så det her er i hvert fall byen Megaton, som er en av de store byene i Fallout 3. Det er som din trygge havn, da, kan du si. Det er et av de tidlige stedene du havner i. Mm. Hvor du får dine første oppdrag, og du kan liksom handle, og du kan møte på folk, og bli frisk hvis du har bytt skutt, og du har liksom et eget hus, og... Mm. Det minner meg veldig om, liksom, det er som Mad Max Goes Waterworld, faktisk, med mye sånne blikkplater, og... Jeg er jo glad i den type setting. Ja, det er jo godt utgangspunkt for rollespill, hvor det er litt kamp om ressurser, og... Ja, ikke sant. Så det er liksom... Det er veldig sånn dyster og trist stemning, samtidig som det er mye sånn svart humor da. Mye sånn popkulturreferanser og sånn ironiske kommentarer. Hvor er det liksom sånn at, litt sånn som Oblivion, hvor du på en måte reiser rundt på kartet og utfører masse små oppdrag og samler deg erfaring og blir sterkere? Ja, det er jo et rollespill, så naturligvis. Det handler jo om å drepe monstre og utføre oppdrag, og så får du experience points, ikke sant? Mm. Som du da bruker på diverse... egenskaper. Har du et character sheet og sånn her også? Altså, det som er litt kult her er at du har noe som heter Pip-Boy, som er et sånn eget menysystem. Den husker jeg fra Pip-Boy, ja. Ja, ikke sant? Så det er en oppgradert versjon av det. Ja. Så her har du liksom alle dine stats, for eksempel. Mm. Hvor du kan se hva du er sterk på, hva du kan. Og her har du liksom alle items, alle våpnene, alle rustningene, alle helse. Og her får du da oversikt over verden, altså kartet, hvilke quests du har for tiden. Du kan liksom gjøre de aktive, du kan lese dine notater og høre på sånn lydopptak og diverse. Og så kan du høre på radio. Sånn kan det være på hele tiden. Ja, er det sånn at du går lei etter en halvtime, eller er det litt sånn like artig som å høre på Grand Theft Auto radio? Det er ganske mye morsomt. Ja, faktisk. Hvordan er musikken i post-apokalyptisk Så vi kan skippe litt da. Vi kan hoppe over til... hold kjeft. Vi kan se på faktisk sentrale Washington DC. For det er litt kult. Fordi altså, spillet foregår jo rundt Washington DC. Mm. Og liksom Wasteland-området som er på en måte rundt hele byen. Så vi kan... hoppe over. Heldigvis man kan hoppe over direkte til de stedene som det har vært på fra før. Her for eksempel. Ja, ja. The Monument. Ikke sant? Her er vi da i sentrum av byen. Og du ser jo at det... Med Capital da. Det er kjente landemerker, men litt ødelagt. Mm. Vi må faktisk finne en eller annen bad guy som vi kan skyte på. Jeg kan vise litt av kampsystemet. Der da. Så da har vi en mutant. Her er det som er litt unikt med
kampsystemet. Det er et sånt targeting-system. Som er sånn, det er sånn semi-samtid. For du kan skyte på folk i vanlig førstepersonsperspektiv. Mm. Men det er ganske klønete og ganske unøyaktig. Så du kan pause spillet, så kan du velge hvor du vil skyte. Og sjansen er, altså, du får en sånn prosentberegning på hvor stor sannsynlighet det er for at du faktisk treffer. Avhengig av hvor dyktig du er i visse våpen, og hvor langt unna du er, ikke sant? Mm. Så går du for hodet nå, så er det 30% sjanse for at du treffer, ja, og da er det ferdig med igjen. Da får du en sånn slow-mo-effekt. Så... Og jeg traff ikke spesielt godt. Nei. Så vi kan prøve igjen. Vi kan liksom prøve å skyte den i beinet. Og sånn er det i real-time. Mm. Men, ikke sant? Du har jo på en måte resten av Washington. Mm. Som var en sånn tett bebyggelse. Men største delen av spillet er jo en sånn veldig åpen verden. Det er en ganske kul sånn hovedhistorie, og så er det selvfølgelig en million sideoppdrag og muligheter og fraksjoner å få deg til. Det tar litt tid å komme i gang, synes jeg. I hvert fall i de første delene i Washington, som er ganske lineære og småkjedelige. Men du må jo ikke gjøre de heller til å begynne med. Du kan like gjerne bruke masse tid på vandre. Så de første 70-80 timene er litt trege? Ja, og så de resterende 120 er dritbra. Ja, men det tar seg veldig opp etter noen timer, synes jeg. Mm. Så det blir bedre utover. Men jeg liker det alltid veldig godt også. Det er et solid apokalyptisk rollespill. Jeg er keen. Veldig bra. Du får dykke tilbake inn i post-apokalyptiske Washington. Takk med stor glede. Velkommen tilbake. Takk, takk. Et ekstremt entusiastisk publikum for øvrig. Vi kunne ikke bedt om bedre drahjelp enn det vi har fått akkurat nå. Awkward. Klikk TV, vi puster jo og lever jo på deres innsendte e-poster. Tips at klikktv.no. Yes. Vi får jo så mye at det vi plukker ut her er selvfølgelig bare et lite utdrag av de tusenvis av e-postene som strømmer inn daglig. Jeg tror jeg har klippet av noen av de tusen, men det er noe så. Det men, kan jeg ikke få det som. Men her har vi fått et bra tips fra Nasir. Ja. Nasir? Nasir Amin. Oh, ja. Ja. Også kjent som Evil Leader. Det er intet mindre, faktisk. Han har sendt oss et tips som kjennes ut som heter Jam Legend. Som er i beta, så du trenger en invitasjon for å... Som 50% av Googles tjenester, for øvrig. Ja, ja, men vi fikk en invitasjon. Ja. Har du prøvd? Yes. Det er rett og slett Guitar Hero i webversjon for tastatur. Du? Kjekk. Ja. Erlend, du har et tastatur, frittstående tastatur ned, har du ikke? Jo. Så jeg venter. Du kan jo drukke med det som en gitar, nemlig. Kan du det? Ja. Er det F-tasta på det? Det er et godt spørsmål. Jeg tror kanskje det. Stikker jeg hentet. Ja, hvis du råker. Ja, jeg underholder publikum så lenge. Ok. Kenneth, gidder du å springe? Nei. Ok, så vi sender publikum. Tusen takk, publikum. Tusen takk. Tusen takk. Mulig om å bruke FL der. Der funker det. I'm Steph. Hi. You beat your goal score. Og det var klikk. Nei, det var ikke det. Nei, det er bra. Ok, dere skjønner poenget. Nei. Nei. Kan jeg få 5 minutter? Jeg forstod ingenting av det. Det var easy, ja. Ah, det var easy, ja. Det var en kul låt. Å spille gitar til. Ja, det er godt du følte opp med shit. Det er sånn FM-rock, amerikansk FM-rock. Det er veldig radio-rock, ja. Thank you! My axe!
Jeg gitt det til Rodin, de er trygge henne. Apple tastatur, strung upside down for a motherfucking genius, Jimi Hendrix. Jeg føler meg å bryte opp litt med noe annet. Takk for tipset, Nasir. Og ja. Takk for bruker for invitasjonen. Vi har faktisk, vi fikk 10 invitasjoner da vi registrerte oss, så de første 10 som sender oss mail og vil drite seg ut, akkurat som Martin, de, ja. Kan, de kan selvfølgelig få lov til det hjemme, foran familien. Søndagsmiddagen. Bare send oss en mail. Jeps. Jep. Men vår gjest i kveld. Jens. Kjent fra din side. Ja, stemmer. Pål Joachim Olsen, velkommen inn. Pål Joachim Olsen, ja. Vi skulle jo opprinnelig prate om litt Twitter-applikasjoner, sånn, men det blir for kjedelig, for det har du skrevet om, og det ligger ut på ja. Din side. Så i stedet så kommer du drassende med, ditt, som jeg vet du har twitteret om, ditt nye favorittnettjeneste. Ja, rett og slett. Favorittprogram. Ja. Hva heter det? Spotify heter det. Spotify. Det er en svensk musikktjeneste som gir deg fri tilgang på musikk, rett og slett. Er det en nettside, eller er det en applikasjon? Eller? Det er en applikasjon du er nødt til å laste ned. Så det er jo, ja. Jeg ser at det ligner grensesnittmessig relativt mye på iTunes. Ja, det er jo egentlig så ligner vel de fleste av disse spillerne på hverandre. Men ja, jo, det er litt men, sånn iTunes-inspirert ja. Med playlister. Ja, det fungerer sånn stort sett på samme måten. Mm. Bare at du kjøper jo ikke musikken, du hører egentlig fritt på alt. Er det en tjeneste du betaler for å grunne? Du kan betale for den. Det er en gratis versjon som er da annonsebasert. Da. Jeg har ikke hørt noen annonser enda, men det skal visst nok da være en sånn fin balanse mellom at du får høre musikk og høre på annonser. Så du sitter her med gratis versjonen nå? Altså? Jeg sitter nå med gratis versjonen, så tydeligvis har de ikke implementert det enda. Vil du ha annonsene i lokasjon, sånn lands- og regioner? Som ja, det kan jo være også. Annonser. I tillegg så er det også bannerannonser, står det da. Men igjen, jeg har ikke sett noe. Men du kan også betale for det, for å slippe annonser. 9 kroner for ett døgn, og 99 for en måned. Men hva er det som du laster ned programmet, og da får du et ark? Stort musikkbibliotek med hvor all musikken streames fra Spotify? Ja, den streames fra Spotify. De har da kontrakter med i hvert fall alle de 4 store Warner og Sony og EMI og Universal. Så stort sett så har jeg funnet all den musikken jeg har lett etter foreløpig. Du har jo også da støtte for spillelister. Du kan dele spillelister med hverandre, sende til hverandre. Og du kan også opprette sånne collaborative spillelister hvor flere kan bidra med sanger, da. Ikke sant? Så jeg kan dele en spilleliste med deg, og så er vi to om å legge til sanger. Så i tillegg så det er det som jeg liker best, er at det er så umiddelbart, liksom. Her ser du at jeg har fått anbefalt at jeg kan gå til at jeg liker Basement Jack, så det er jo helt riktig. Du får de mest populære hitsene og så videre. Så de har gjort det som faktisk hverken iTunes eller andre har gjort skikkelig enda anbefalesystemet. Ja, de har fått inn et godt system for anbefalinger. Vi har jo ikke noen gode erfaringer med Genius. Nei, ikke forløpig. Jeg synes den har blitt litt eller annet bedre faktisk. Ja. Men ikke sant, du dobbeltklikker og den starter så fort liksom. Du kan, alt er jo krysslenka, ikke sant, så du kan jo klikke på artist, på album. Det er jo ganske pent. Ja, veldig pent. Du hører hele albumet, ikke sant? Det er ikke noen restriksjoner. God kvalitet. Jeg tror den er kodet i 256 kilobit. Så båndbredde tar den selvfølgelig litt av så lenge. Ja, de anbefaler 256 kilobit, så ja, okay. Det er derfor jeg tror det. Ja, jeg vet jo. Men selvfølgelig er jeg enig med at du ikke har noen som helst lagrings eller... Nei, det er det du ikke har, men de har jo liksom løst, litt sånn løst integrert med iTunes her, da. Ikke sant? Buy from iTunes, hvis du vil kjøpe en sang. Men det er jo eneste som jeg skriver også, at det eneste jeg savner er muligheten til å legge det her på iPod-en. Du har jo Raps og de i USA. Kan du indirekt gjøre det hvis du finner musikk og kjøper det? Og så. Ja, det kan du gjøre, selvfølgelig. Jeg sitter jo ofte hjemme, mens jeg sitter jo hele dagen på nettet og surfer, og tar ofte på bakgrunnsmusikk. Og innimellom, så, i stedet for å spille fra min egen iTunes-bibliotek, så spiller jeg ofte fra Last FM-kanaler. Men her kan også være et... Du har jo også en sånn... Er det sånn radiostasjon? Ja, det er sånn radiostasjon her, ser du. Så du kan... Du velger jo da... Sier at du vil bare ha musikk fra 80-tallet, og så du har rock og disco, ikke sant? Så, ja, litt stillig. Så, ikke sant? Det er, igjen, det er umiddelbart. Du kan klikke på Joe Cocker her, ikke sant? Så får du alle hans låter, ikke sant? De mest populære. Er det noe sånn similar Joe Cocker... Ja, her oppe. Elton John, Chicago. Veldig kult. Det er veldig kult. Absolutt lasten av bra. Altså. Ja.
Hadde du bare hatt en invitasjon, så. Oi, det såpass? Ja. Er det noe mulighet for at... Du kan betale, da kommer du rett forbi køen. Okay. Hvis du betaler premium, 99 kroner i måneden. Gratis. Og det som clue at når du betaler abonnement, så får du to invitasjoner i måneden. Ja. Til gratisversjonen, som du kan dele med dine venner. Så du har ikke noen invitasjoner? Jeg har 20. Men de er vel kanskje brukt opp når det her går på lufta. Men, ja, okay. Men finnes det noen mobilversjoner av Spotify? Nei, jeg tror ikke det foreløpig. Men det er en tjeneste som i beta, så det... Det vil jo ikke være overraskende når det dukker opp på både Windows Mobile og... Nei, de har noen sånne fancy sitater her på... på siden sin, hvor de sier et eller annet om at målet deres er at alle skal kunne høre den musikken de vil, hvor de vil, når de vil, eller et eller annet sånt. Så det tyder jo på at det kan komme trådløse klienter etter hvert. Mm. Kjempebra tips. Ja. Jeg håper jeg klarer å få tak i en invitasjon nå, skal jeg se på prøvd Spotify. Vi får se da, Martin. Takk skal du ha. Skal vi si takk til publikum? Ja, takk. God. Hyggelig at så mange kunne komme. Det ser ikke ut som det trikset med å selge billetter med døra og funker så veldig bra. Ein. Du betalte jo til en svin, så det er jo greit nok. Men, Takk for at dere har holdt ut med oss i 40 episoder med tullet her. Det høres ut som vi skal gi oss, men skal vi ikke? Nei, det ble jo 40 nye. Det blir 40 nye. Ja. Vi begynner med Kanskje om Torka med nummer 41. Send oss mail, tips, et klikk der. Hei da. Nå må vi snakke sammen, sånn som vi er i hele programmet. Ja, det er hyggelig. Det er hyggelig. Det er hyggelig. Ok, sitt og pell opp til helse meg. Nei, dette var vakkert. Det gjør vi nå. Det er noe veldig rivelig intervisert.